Så det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal utføre det forsøket. Skal det jo ikke ta vingetid, det skal jo ta svingetid. Og så føre dataene inn i tabellen her, og så rette opp en del. Og så legge inn et bilde av utstyret som ble brukt i forsøket. Så det er det som følger på de neste videosnittene.